Vi på Haugenstua, og I dag så står vi utenfor Oslo Buss sine kontorer, og vi skal kjøre Nordens første elektriske turbuss fra Yutong. Velkommen skal du være ombord I Nordens aller første helelektriske turbuss. Vi kjører nå en Yutong ICE12, og denne her eies og driftes av Oslo Buss. Men det blir ikke helt rett å si at dette en turbuss. Bussen registrert som klasse 2 og har 49 sitteplasser og 1 ståplass. Så det vel en definisjonssak hva som turbuss og ikke, men det står noe avfall på hele bussen, så vi får I dag si at dette en turbuss, selv om papiret kanskje vil si noe annet. Vi og kjører på gamle E6 ned mot Østfold, og vi på vei til Skjærhalden ute på Hvaler, og dette her en strekning som ca. 300 kilometer lang. Og vi håper og tror at vi har kapasitet til hele strekningen. Oslo Buss har allerede brukt denne her bussen et par dager, og de har kjørt den på strekk som rundt 330 kilometer per dag, så vi tror og håper at vi skal ha nok kapasitet på batteriet til denne her testkjøringen. Og så det jo veldig artig å sitte og følge med her på digitalt godt display, hvor du har alle instrumenter og parametere her på displayet. Når jeg bremser, så ser jeg hvor mye batteri som jeg regenererer av å bremse, og det fascinerende å sitte og se på den totale batterikapasiteten, hvordan den går sakte, men sikkert ned, men spretter gradvis litt opp igjen. Det litt deilig. Tenk om du kunne gjort det med en dieselbuss også. Det hadde vært deilig. Bussen vi kjører I dag har en motorstørrelse på 215 kilowatt, og batteriene har en kapasitet på 374 kilowatt-timer. Det vil si, bruker du 1 kilowatt per kilometer, så kan du kjøre 374 kilometer. Motoren til bussen en sentralplassert elektromotor som står plassert der hvor dieselmotoren normalt sett ville stått. Og vi kan jo også løfte sløret på det at dette her har en gang I tiden vært en dieselbuss. Den bare bygd om til å være en elbuss som den I dag. Bussen 12,5 meter lang og har som sagt 49 seter pluss guide og sjåfør. Og så det plass til en kar som kan stå bak I bussen. Denne bussen sperret til å gå I maks 100 km I timen, men du har kun lov til å kjøre I 80 km I timen på grunn av klasse 2-sertifiseringen. Bussen har doble midtdører og kommer ikke med toalett. Dette enda ikke mulig å få på sånn her type bygg, men det kunne jo vært interessant å sett når rekkevidden øker, også få inn et toalett I en sånn her type turbuss. Totalvekten på denne bussen på 19,4 tonn, og totalt så kan du laste den opp med 4,5 tonn. Om du har full buss med 49 passasjerer, så kan du maks ha med deg bagasje på 11 kilo per person. Så det ikke så stor nyttelast ved tanke på bagasje, men så det jo heller ikke bagasje denne her bussen her ment for å drive med. Det går mye på skolebusskjøring, det går mye på buss for tog, og du har ikke det behovet for å ha med deg alt for mye bagasje. For under bussen så nemlig 2 av lukene, der hvor du normalt vil legge bagasje, stappa full av batteri. Dette her jo som nevnt en helelektrisk buss, så her det ikke dieselvarmer som Webasto eller andre systemer som varmer eller kjøler bussen. Det vil si at alt som varmer eller kjøler bussen går på bussens interne batterikapasitet, så det vil også stjele kilometer ifra bussen. Og her fremme på displayet så kan jeg nå se hvor mye kilowatt som trekkes fra batteriet. Og for å snakke om klimaanlegget, jeg synes det litt tungvint, dette klimaanlegget. Her har du 2 hjul du kan vri på. Den til
til venstre styrer temperatur, og den til høyre styrer viftehastigheten. Når du starter bussen, så står den forhåndsinnstilt på 25 grader, og det er ganske varmt. Og så kan du vri den ned til 23, men vil du ha den under 23 grader, så må du holde inne en knapp her i ca. 4 sekunder, før du kan vri temperaturen under 23 grader. Det er en sånn løsning jeg synes er totalt unødvendig, og jeg forstår ikke hvorfor man har tenkt at det er en løsning man skal implementere i en buss, hvor man bare vil kunne vri temperaturen hurtig opp og ned. Og så har vi også merket oss det at når vi stiller inn temperaturen, så blåser det i et par minutter ganske intenst, og så stopper det. Så nå må jeg faktisk dra på nytt pådrag her for å kunne få fart i anlegget. Blinklyset her høres litt ut som når du er på en butikk, og det er gått galt i panteautomaten. Hører du det? Man får litt lyst til å rope på hjelp. Betjening! Vi hører jo at det er litt vindsus ifra bussen, og nå har Oslo Buss fått seg 3 busser av denne modellen. Det er montert speil på sidene her. Den til venstre har ingen vidvinkelfunksjon, ingenting. Det er litt sånn egentlig et litt kjedelig speil. Du ser til siden, men det føles veldig bybuss. På høyre siden så har du et utoverhengende speil som har fått på seg 2 Mickey Mouse-ører med vidvinkelspeil. Det er for så vidt funksjonelt. Det til venstre, det viser alt du har foran, og det til høyre viser dødvinkelen til høyre. Men jeg håper og tror at disse her fremtidige bussene kommer til å få en bedre speilløsning. Men det løser seg selv ganske automatisk, for neste generasjon som vil komme av denne bussen vil ha digitale speil. Jeg vil jo si at førsteinntrykket av bussen, det har faktisk imponert meg. Vi har jo testet Kina-busser før. Det har jo ikke alltid vært at vi har vært like imponert, men jeg synes dette her virker faktisk som et godt sammenskrudd produkt. Jeg har for eksempel aldri sittet så godt i et Kina-produkt før, og det er jo et godt tegn, fordi sjåføren som jobber med dette produktet her, bruker jo mest tid i bussen av alle som er ombord i løpet av en dag. Jeg synes det er litt artig futuristisk løsning her med et sidepanel. Jeg føler meg litt som en lokfører på et tog, og her fremme så har jeg en skjerm som viser bakdelen av bussen hele tiden, som også blir et ryggekamera og et kamera ved bakdøren når jeg lukker opp bakdøren. Det jeg ikke er så veldig fan av, det er dørknappene. De er plassert her ved mitt venstre kne, og så er bakdøra nærmest meg, og så er framdøra lengst borte. Jeg vil for det første bytte plassering på dem. Jeg vil ha framdøra nærmest meg, og så ville jeg nok kanskje flytta de ned hit, eller noe annet. Jeg synes de sitter litt klønete her borte. Vi prøvde å justere rattet i stad. Det var et prosjekt, fordi for det første må bussen stå i perfekt stilling. Du må ha den i nøytral, og brekket skal være på, og alt det der. Og så er det en knapp her nede du kan justere rattet på, og det er ikke så mye du får justert. Og tungt, og du må dra og rikke litt for å få den i den posisjonen som du kan få den til. Så ved rattet så har vi mulighet for å justere cruise-kontroll og limiter, men det har ikke jeg fått til å fungere. Så enten så er dette her ting som henger igjen fra da det var en dieselbuss, eller så er det rett og slett ikke montert inn i denne bussen. Så er det jo sånn at vi har ulike gass- og bremsesystemer. Bremser du, så genererer du strøm, og gasser du, så er det jo full effekt fra første gasspådrag. Så man skal være litt forsiktig. Jeg hadde en rundkjøring i stad hvor jeg kom ut i rakettfart gjennom rundkjøringen. Men det er sånn som man lærer seg når man får kjørt bussen nok. Oi, nå er det pantefeil på panteautomaten igjen. Vi har også et lite stereoanlegg. Knappene ser ut som min lille Casio fra 1994. Retarder på høyre siden, lys på andre siden, girpanel her fremme, skiltkasse styrer du fra panelet her. Og så synes jeg det er litt artig at de har gjort en ordentlig fin finish innvendig. Du har seter med USB-uttak i hvert sete, og så har de kostet på seg et trepanel i gulvet, i hvert fall et
dekket i gulvet. Det som litt artig at de har klart å montere det på 3 ulike veier og retninger, men de har I hvert fall gjort en fin finish på det. Men når du ser videre innover I bussen, så kan det her se ut som en gammel Repstadbygg eller Vestbygg fra slutten av 80, starten av 90-tallet. Det store, kraftige hattehyller, og det sånne lys oppi taket som var på sånne gode gamle Arnabygg for mange, nesten 30 år siden. Vi har jo kjørt ulike typer av elbusser før, både store og små, og de har jo også regenerering I bremsepedalen. Og her så synes jeg at den veldig behagelig. Når jeg nå slipper gassen, så merker du at det bremser bitte lite grann, men det ikke det der voldsomme rykket som noen elbusser har. Men du kan også sette retarderen I ulike hakk, sånn at du regenererer mer hver gang du slipper bremsen. Så jeg vil si det at her kan du faktisk opprettholde en kjørestil som ligner den du har når du kjører en dieselbuss. Denne her bussen kan regenerere ca. 40% av egen batterikapasitet om sjåføren kjører økonomisk I løpet av en dag. Da har vi kommet til Fredrikstad, og I dag det en varm og deilig sommerdag på 24 grader. Og jeg kan jo friste med å kanskje ta et deilig bad på badeplassen som heter Fredagshølet. Eller hva kan vel friste enda bedre enn å hoppe en liten tur rett ut I Gløfsa. Jeg nevnte jo I sted at det var en knapp for cruisekontroll som ikke fungerte. Vet du hva? Den fungerer. Jeg måtte bare holde inne knappen, og når jeg holdt den inne veldig lenge, så skjøt den plutselig kjempefart. Her også det et eller annet som ikke helt gjennomtenkt og helt ferdig produsert. Så trykker jeg på knappen her nå, så skjer det absolutt ingenting. Men holder jeg den inne lenge, så skjer det fortsatt ingenting. Hvordan klarte jeg det her da? Der kom det. Så det litt sånn bingo at du får til det du får til, og jeg ikke helt fan av det. Jeg vil at ting skal fungere når jeg trykker på knappen, akkurat som med klimaanlegget. Vi skal ikke holde inne knapper I evigheter og vri på det, for så skal det skje. Det skal bare fungere. Så her har Yutong en vei å gå for å få ting til å bli funksjonelt. Det blir nesten trafikkfarlig å sitte her og bare sitte og fokusere på dette her anlegget her, enn å kjøre. Nå har Tom vært bak I bussen og lyttet litt, og han har funnet ut det at bak I bussen så det ca. 69 decibel som av støy. Og så opplever han også rykk og napp I aksler når man slipper gassen og gir gass på drag. Så hadde man valgt å ha elektromotoren I selve navet, så hadde man kunnet eliminert de der lydene. Og nå det på tide å gå en runde rundt bussen I Toms tekniske hjørne. Velkommen til Toms tekniske hjørne. Bak meg så har jeg en kraftpakke av en batterielektrisk buss. Bli med, så skal vi se hva som gjemmer seg bak lukene. Vi kan starte med lasterommene på denne bussen her, og som Magne har nevnt, så det ikke store lastekapasiteten. Det ca. 11 kilo per passasjer hvis du har fullastet buss. Her på den førersiden så har vi 3 lasterom, og så har vi en 4. som inneholder batteripakker. Jeg besøkte jo Yutong-fabrikken tilbake I 2010, og allerede da så var denne bussmodellen her I produksjon, men da som en dieselversjon. Så her har de altså konvertert en dieselbuss til elektrisk drift. Og det gjør jo det at den nok ikke ideelt utviklet. Men det betyr jo ikke det at det noen dårlige løsninger de har valgt for det. Her har du jo batteripakkene bak, du har de på midten, og så har du elektromotoren plassert I midten der som du normalt sett ville hatt en dieselmotor. Bak I det som vi kjenner som motorrommet, så ligger det en del kontrollbokser, og rett under så ligger elektromotoren. 215 kW, sentrert elektromotor, som fører kraften via en mellomaksel ut til bagakselen. Og bagakselen lik som på en dieselbuss. Denne bussen her markedsføres, og det står tydelig på den at det en turbuss. Men I realiteten så det jo en klasse 2-buss. Doble dører, brei og fin innsteg. Det jo ikke toalett på denne bussen her, så da har du jo litt ekstra lukker. Men hvis du skal bruke denne her bussen her til litt ekspresskjøring, så det litt synd det at du har mistet 2 av lukene til batterier I stedet for bagasje. Så jeg ville nok ha valgt å stoppe batteriene på motsatt side, der det god plass.
og hatt dette som bagasjerom. Innsteget er for så vidt greit nok. Det er breit og fint. Og dette var Toms tekniske hjørne. Nå tar vi og setter oss bak rattet, så kjører vi de siste kilometerne ut til Skjærhalden. For å oppsummere denne bussen her, så synes jeg at den har faktisk gitt meg et godt førsteinntrykk til å være den første nordiske helelektriske turbussen. Så får man jo også huske på at dette her er jo registrert som en klasse 2-buss, så det blir feil å kalle den en turbuss. Jeg synes den er god å kjøre, jeg sitter godt, det er gode seter i bussen, du har USB-uttak, og den ligger veldig godt på veien. Det som jeg trekker ned er løsninger som jeg synes ikke er helt ferdige. Her fremme i frontruta så ser vi kablene komme ut fra ulike sensorer, klimaanlegget, så du må holde inne knapper i timesvis for å få til å fungere, og ting som ikke helt fungerer med cruisekontroll. Det er for mange løsninger som jeg synes ikke er på plass, men bussen som buss er på vei til å bli et produkt som kan bli bra. Så la oss se hva som skjer i fremtiden, om Yutong eller andre kanskje snart europeiske produsenter også kan lage en full elektrisk turbuss på klasse 3. Hjertelig velkommen hit til Skjærhalden, og vi har vakre omgivelser rundt oss her ute på Hvaler. Fra Oslo så har vi brukt ca. 20% av batterikapasiteten, og vi har kjørt et sted mellom 130 og 140 kilometer. Så jeg synes det at batterikapasiteten har overbevist meg. Så om du liker det du ser, håper jeg du klikker på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss på en annen plass. Nå skal jeg gå og ta et bad. Ha en god dag.